Først en gladnyhet. Mens Norge jobber for å øke temperaturen både hjemme og globalt ved hjelp av olje- og gassutvinning, så stiger havet, til glede for mange, blant andre danskene. Og med oss fra klimatoppmøtet i København er vår reporter, og Stig Temp, ser du noe til denne havøkningen? Nei, ikke riktig ennå, men det kommer garantert til glede for alle de vanngale danskene. Havstigningen bringer med seg løftet om å få fart på det trege boligmarkedet her i Danmark, og ikke minst være til stor glede for båtfolket. Ja, jo, det er riktig. Så kommer du nemmere inn til land når vannet stiger. Her ved Brønnbyhavn bidrar båteierne til å slippe ut så mye CO2 som de bare klarer. Så jeg håper på mine børnebørn, de får det godt. Ja. Varmt og godt. Ja, det gør de. Ja. Det gør jeg, for det går nok flere hundre år, tror jeg. Og mye vann. Veldig mye vann. Ja, mer vann. Så må man ha noen flere både. Ja. Også husbåd. Ja. Så går det bra. I Køge bukt utenfor København forbereder man seg på havstigningen allerede nå ved å flytte stranda lenger opp i terrenget. Husene her vil ligge under havets overflate dersom bestefallsscenarioet om 2 meters havstigning slår til i løpet av dette århundret. Og det kan bli stor rift om å bo i høyden. Vi besøker Danmarks største eiendomsmegler. De kan nemlig tjene gode penger på å få fart på det danske boligmarkedet igjen. Selv har de gardert seg ved å sikre seg flere etasjer i bygningen sin. Nej, altså hvis vi skal se på det fladeste område i Danmark, så er det Lolland, den store ø, der ligger hernede. Den er vist på sit højeste punkt, nogle ganske få meter, men det er et meget fladt område. Men Lolland er en veldig liten øy, så det er ikke så stort tap hvis vi mister den? Og vi vil være kede af at miste Lolland. Ja, men det blir jo da mere ejendommer man kan få solgt, og dyrere ejendommer da på Sjælland kanskje? Ja, det kunne man jo måske godt sige, at når der er færre ejendommer, så er der flere, der vil bo i dem. Unnskyld? Flere vi snakket med på gaten har allerede sikret seg de lukrative tomtene. Jeg har gjort det. Hvordan da? 1 meter over vannet, nå har jeg flyttet til hvor der er 10 meter. 10 meter da? Ja. Så du kan tjene på at havet stiger? Ja, jeg solgte før det ble for høyt vannet. Også hjemme i Norge kan vi glede oss over havstigningen. Vår lengste fjord, Sognefjorden, vil styrke sin nåværende europarekord med hele 10 kilometer hvis havet stiger med bare 3 meter. Landene som har ambassade bak meg her venter også i spenning på havstigningen. Det er nok ukjent for de fleste at Sveits har en egen marine på innlandssjøene sine. Dersom havet stiger nok, kan landet få kystlinje, og marinen kan endelig overta verdensherredømmet til havs. Stig Temp, København.